De holdt Bergensbanen åpen. Jernbanefamiliene på høyfjellet 1909-1988 av Honoria Bjerknes Hamre. Dette er historien om et samfunn som oppstod og forsvant i løpet av 80 år, om Bergensbanens høyfjellstrekning og menneskene som arbeidet for å holde jernbanen åpen. Vi får høre om skolen som sto sentralt i Finse-samfunnet, om dagliglivet, om lagsarbeid, feiring av høytider og skirenn, og dramatiske redningsaksjoner i fjellet med mer. For å lese mer om boken, klikk linken under.